Hei så folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag har vi spillet Fortnite again. Og vi har prøvd det nye våpenet som kom i dag i forbindelse med Valentine's Day. Hva heter våpenet? Crossbow, ja, helt riktig. Så det liksom ordentlig Katniss Everdeen i Hunger Games her, altså. Ja. Bare litt mer feminint bare, med hjerter, og når du skyter så kommer det liksom hjerter ved siden av pila og sånn. Det er ganske lettest. Men det som litt kult jo det at du går aldri tom for ammo, fordi det liksom wood da, eller treverk. Uendelig ammo, ja. Og greia at dere så sikkert på starten av videoen, introen var jo der jeg skyter ned en dude med crossbow. Altså det veldig sånn der sneaky da. Helt lydløst, ikke sant? Så du kan jo egentlig stå på avstand og skyte en person, og så hører han ikke hvor du kommer fra, for det ikke noe skuddlyn da. Så det bare sånn pju, pju. Jeg synes det var veldig spennende. Altså hvis, det jo uendelig med oss, så det jo egentlig ikke bra. Sniper bedre, bolt bedre. Men det blir en ganske action-thrilling. Det blir en veldig spennende video. Ja, nå føler jeg at liksom... Nå kan jeg hjelpe Lloyd, når han ber om hjelp, så kan jeg på en måte hjelpe deg litt også. Ja, du får en god del kills i denne videoen. Ja. Så... Begynner å komme meg. Takk for alle som sier at jeg begynner å bli bedre. Det hyggelig å høre, fordi jeg føler at jeg har begynt å bli bedre. Du har det. Det har blitt mye bedre. Men ta en titt på det her. Alright. Det to andre med oss. De er til... Han kan lande helt til høyre, ja. Der lander jeg så helt til høyre. Vil de lande fra hverandre, ja? Da går jeg helt til venstre. Helt til venstre, ja. Tror... Ja, det bare oss. Jeg på gutta nå. Åh, der nå! Gjett om han skal dø, ja. Jeg fant Scar. Nydelig. Jeg skal prøve ikke å ta det nå. Han er så low, liksom. Det en her med meg. Jeg killa han. Nydelig. Da løper jeg vekk. Og så har jeg Scar. Nice! Åh, mistet du ikke noe i livet i det hele tatt med han uten? Nei, han hadde ikke noe gevær. Ah! Jeg tror han har stikket, ass. Han er så low, han uten, at... Det må vi snart også, baby. Jeg vet det. Da kommer vi bak den, kanskje, tenker jeg. Ok, da kan vi egentlig bounce, da. Jeg tror det. Nei, vi har kjempetid. Vi har kjempetid, det går bra. Ja, der er han! Fader, at jeg bomber! Han dritlow! Der, ja. Er det en kompis her, eller? Tydeligvis. Vent, jeg ser det da. Nå redder du også krabber rundt her. Bra! Herlig! Jeg var så low. Å gud av meg. To kills på meg, en kill på deg. Jeg tror det er matematikken. Jeg synes det er sånn matematikken der borte. Åh, hjertet mitt dunker. Men vi må løpe. Jeg vet det, men loot det. Loot før du... Jeg skal ta de shotgunene der. Skal jeg ta... crossbowen? Ja, det sniper, så du kan ta det. Det ikke dårlig det, altså. Men vi kan overleve på å bytte... Ja, men jeg har bare 60 liv. Jeg vet, men jeg har bandasje. Åh, jeg er så lei av å løpe! Vi har hatt så bra start også. Hvis vi dør nå av stormen. Å gud. Det er dårlig gjort. Vi må over bakketoppen der. Jeg løper med den kula, ass. Ok, er du klar for å ta bandage jeg slipper til deg? Ja, men jeg kan ikke. Vi må bare løpe. Vi rekker dit på 40 sekunder. Ja da. Jeg tror det skal gå bra. Jeg tror det skal gå liksom akkurat. Men da må jeg... Har du noen bål? Nei. Jeg har ikke bål heller, vet. Ok, vi rekker det, men vi går til å være skikkelig skadet. Du må få... Skal vi se... Jeg tar en bandasje først, og så... Åh, rekker du det? Jeg bare gjør klar bandasje. Skal du? Så stopper jeg rett utenfor sykehjem. Takk. Sånn, så skal jeg slippe resten til deg. Her. Åh,
Det alt vi har I bandasje. Så bare sender du meg crossbow når du ferdig med å heal deg. Ok. Vi må finne noe shield vi nå. Ja, jeg vet det. Du to big city. Møter vi på noen så vi død. Eller jeg død I hvert fall. Nei, du klarer dette egentlig. Det den siste der oppe, det må vi bare bruke tid på å ta. Du må hoppe på medkit. Det medkit inne her. Under, under tannes og under. Ok. Jeg har fått medkit til. Åh, jeg tar den med en gang, ass. Kjell. Men vi burde kanskje begynne å løpe igjen. Vi må løpe etter å ha tatt det medkitet. Så spurte vi som F for å si det sånn. Vi har ikke tid til å lukke, ass. Ok, jeg beveger meg. Det var ikke noe skil. Nei. Jeg tror ikke vi rekker å sjekke. Jeg kan bare hoppe og se om det noe her. Nope, nope. Nei, vi må løpe løs. Utenfor skifteskjeft. Ikke gjennom, for der det sikkert noen. Nei, det ingen der nå, for de løper de også. Nei, men jeg kommer okay. vill. Ok, ok. kommer. Jeg hater å se det. Jeg detter ned I en eller annen tunnel, og så jeg sånn, nei, da var jeg ferdig. detter ned en tunnel. Mm. Gjør du det altså? Ja! Du har, vi, når vi, Jeg balanser rundt for å sende deg en skilt inn I det. Så vi går ved brua? Vi må nesten ta brua, altså. Eller så kan vi gå under. Nei. Vi går over. Åh, gud av meg. Vi har bad the time. 10 sekunder, den begynner. Jo, jeg... Det krig. Is, vi kan ikke fighte dem. Vi kan ikke, for da blir vi slået. Da står vi stille og får stormen på oss. Så vi må bare gå rett frem. Jeg ser dem, faktisk. De på 60, men vi må bare ignorere dem. Ja, men vil vi gå på dem? De kommer mot oss, vi går til å krysse, for de går oppover. Så vi møter dem på venstre side der. Åh, herregud. Ja, der de på veien. Kom fra venstre side. Det et lag til oppå der. Åh, gud av meg. Ok, shape up, baby. Shape up. Der den, vet du. Den oppå der. Ja. Vi må bare opp. Vi må bare opp og ta det. Nei, vi må bare løpe. Jeg vet det, men det går til å stresse. Det kommer ikke til å vite at vi bak. Så vi tar den. Da slipper vi å stresse oss. Bare ha på... Ja, skal det bra. Ja, jeg vet det. Slutt å mase på meg. Ok. Bare 17 personer igjen, da. Jeg vet det. Fokus, fokus, fokus. Nå skal jeg bare gå helt tilt-modus. Det oss du skytter på? Det ikke oss. Vi tar den bakfra nå. De ser ikke, de hører ikke oss nå. Der den. Jeg ser den. Jeg tok han. Hvor han andre? Han inne her. Han har låst seg inne. Nydelig, babe! Nydelig, nydelig! Du har lov, du har lov, du har lov. Det skilt der, det skilt der. Det skilt. Plukk opp at du kan nå fort som fy. Raskest. Hvor den? Her, oppe her, oppe her. Og så det medkit der borte, se. Der det skilt. Må du bare lute fort. Hvor? Altså, vi bare løper nå. Jeg bygger en base her nede. Ved streken. Ok, bra. Fint! Jeg har 3 kills. Jeg vet det! What? For som regel så tar jo Lloyd æren på minikills, fordi han kommer og tar det final shot. har du rocket ammo? Det kan hende du har det. Alt rocket ammo nå kan det virkelig hjelpe. Du har ikke. Ok. Hva planen, Lloyd? Du har shield. Du har jump pad. Åh, du har jump! Yes! Ok, jeg har en plan. Vil du ha jumppaden? Vi har vinner. Kan jeg gi den til deg? Nei. Ja, gi den til meg. Ok, hva... På en måte, vet du hva jeg tror vi gjør, venter vi? Ok, hvor vi nå? Vi må jo inn I fjellet. Fatal Fields blir sirkelen. Vi har jumppad. Jeg bygger 2 baser. Eller jeg bygger 3 baser, så den tror at det megasvært og den ikke tør å komme mot oss, ikke sant? Jeg kan jo bygge litt, ja, da. Ja, du har bygd, ja. Jeg har bygd. Jeg må få bygd opp her. Jeg kan bygge opp her, ja. Ja. Du må bygge 2 sånne, liksom. Da bygger jeg her, da. Hvor mange lager det igjen? Ok. Planen at vi hopper med jump pad helt til slutt. Det det jeg keen på å gjøre.
Ok. Nei. Ah, hvordan kan jeg slette en vegga? Hæ? Må jeg slå den? Hva har du tenkt å gjøre? Jeg må slette en vegg. Og du lager lyd. Du hører oss. Ja, det gjør det når du bygger også, da. Åh, vi er akkurat på utsida! Kødder du, eller? Åh, jeg brukte alt av materialet. Eller er vi akkurat på innsida? Jeg har fortsatt at vi bygger en base litt innenfor, jeg. Nei, vi bygger bare en rett her ved siden av. Okay, gjør du det? Har du russeskjorte der? Jeg kan bygge. Okay, bare dekk meg, så går jeg ned. Jeg kan gjøre det, ja. Er det her strekken her? Ok, da har vi sirkelen. Og vi har rocket launcher. Ingen kan rushe oss, for å si det sånn. Nei, det sier vi nå, det. Jeg har sniper. Åh, babe, det kommer... Ja, det er fint. Jeg har rocket launchers. Men en gang de tar det, så skyter jeg bare rocket borti. Så nå tror de at vi har en sånn... Åh, det er noen der borte. Dukk. Ikke la den se deg. 60. Ok, ikke skyter dem. Bare la dem være der. La dem krige med andre. Chiller du kan glane herfra, for å si det sånn. Jeg ser det. Ok, så det betyr at det er tre lag igjen. Det er oss, han der borte, og hvor er det tredje laget? Det er det som er store spørsmålet. Stopp! Det jeg tenker, det som er drømmescenariet nå, er om stormen går inn mot oss, hvis du vinner. Så at det ikke er den her da. Filleren. Ok, ta på deg, Skar. Ikke gå med noe annet. Skar er det. Ikke vis huet. Vi må la dem drepe hverandre. Vi må bevege oss om fem, altså når det er fem sekunder, så løper vi. Please! Herregud! Ok. Er du klar? Ok, den fighter med hverandre. Dette er bra. For da hører du ikke at vi kommer mot dem. Kanskje vi skal gå mot de nå, da? Ok. Ikke enda. Nå! Nå kan vi løpe. Gå. Gå bak dem, bak dem. Token! Bygger en base. Er de død? Han er skadet bare veldig hardt. Nei! Jeg døde av rakett launcher! Jeg skal vinne der. Han andre er knocka også. Jeg knocka han andre. Jeg vet han driver og bygger han nå. Jeg vet ikke. Hvor mange er det da? Skyt ned på han. Nei, han ene er knocka. Ok. Men det er to igjen da, de er der borte de da. Åh, det her blir vanskelig altså. Ja, men du må bare ta han nå. Men jeg klarer ikke, jeg har ikke noe ground på dem. Hun er der. Hun er inni der. Nei, nå driver hun og krabber mot spilleren sin. Nei. Skyt henne først, hun som krabber der. Vent da. Ja! Se, jeg kommer krabben opp mot deg. Vi må bruke dems palass, tenker jeg. Jeg vet det. Palass. Krabbe opp meg. Jeg gjør det. Ser du det? Bare hold øye, hvis du ser dem. Vi er utover cirkelen. 20 sekunder har vi. Sånn. Jeg er her nå. Jeg er her. Ok. Stå stille. Vi er utenfor cirkelen. Åh, herregud, om 9 sekunder så blir vi tatt av stormen. Det er en igjen, baby. Det er medkit der. Ta medkit der, så dropper jeg masse skill. Spørsmålet er hvor han er. Jeg vet det, det er det jeg tenker. Der er han! Ser du den? Var det varm? Han er inni der. Ok, jeg bygger jump pad. Kan vi ikke bygge jump pad? Hvorfor ikke? Stå! Hvorfor har jeg ikke bygget jump pad? Pass deg. Ok, jeg ser. Hvor er han? Ah, han er litt rart. Hvor er han? Han er northwest. Åh, jeg er knocka. Kom igjen, Lord.
Jeg eliminatet. What? Ja! Jeg tok på meg selv! Nei! You eliminated yourself! Jeg skjøt jo på han! Hva skjedde? Jeg vet ikke, ass. Du hoppet ned, liksom? Jeg skjøt på han! Så dere det, eller? Det var jo mega fail. Hva skjedde? Jeg vet ikke. Ja, herregud, vi andre plass, da. Egentlig så vant vi den, for jeg skjøt rocket launcher mot den, og så vet jeg ikke hva han gjorde. Jeg skjøt på han, og så dabba jeg. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke hva som skjedde, heller. Er det noen av dere som vet hva som skjedde? Kommenter under. Ja. Jeg skjønte ingenting. Jeg skjønte ikke heller. Ja, jeg skjønte ikke heller. Jeg skjøt på han. Jeg vet ikke om han hadde rocket launcher. Men, tusen hjertelig takk for at du så på. Så snakkes vi neste gang. Ha det. Ha det godt, da.